Squash er noe jeg har drevet med siden jeg var 9 år gammel. Og det er da noe jeg holdt på hele tiden, og satt mye av livet mitt på hold for squash. Så for meg er squash alt. Et perfekt squashspill vil jeg si er variert, med forskjellig tempo, mye bevegelser og mye fart. Det er veldig forskjellig type spill. Man har jo det typiske engelske spillet og det typiske egyptiske spillet. Og da det engelske er veldig sånn rutiner, hvor det er mye lengder og mye... Det tar mye lengre tid da, mens det egyptiske spillet, som jeg mener er mye mer spennende å se på. Så det er mye bevegelser, det går mye fortere, mye forskjellig rare slag. Hvorfor jukse på en prøve når du kan kunne det, ikke sant? Man kommer jo ikke noe langt i livet med juks, vil jeg si. Så hvis man først er i form, så er det jo bedre det enn å vite at man har gjort det med hjelp. Jeg har akkurat droppet ut av studiene mine på NTNU. Var der nesten 2 år. Og droppet ut da for å spille squash på fulltid. Så nå har jeg som mål å komme topp 50 i verden. Man har jo alltid familien som heier på seg, eller på meg. Det er jo, broren min er en gymnast på landslagsnivå, han også. Han er nummer 1 i Norge. Og da er det på en måte at vi er veldig idrettsfamilie da, som backer hverandre opp. Hei, jeg heter Chloe Kalve, 19 år, spiller squash og er fra Oslo.